Hei! Du misfornøyd med vitnemålet ditt fra videregående? På Akademiet Privatistskole kan du få bedre vitnemålet ditt for å komme inn på høyere utdanning. Har du ikke fullført videregående, så kan vi hjelpe deg med det også. Her hos oss har vi karaktergaranti, det vil si bedre karakter eller pengene tilbake. For mer informasjon, gå inn på nettsiden vår akademiet.no.